Ohoi! Fra Glykstad til Elbfaret. Ja, dag 70 eller annet, ikke peiling. Altså, det er jo gårdagene da. Så man bruker flere dager enn det. Nå er Bernt sendt hjem. Og det er ikke så farlig, for dette er min reise, som han sa. Og egentlig så, ja, er vi tilbake der som jeg skulle være, og en epoke over, og nå begynner det ny. Det er litt kult, og det er så utrolig vakkert her. Og jeg går i sneglefart, fordi jeg har dagen foran meg, og beina gjorde litt vondt i går, så det, alt jeg skal gjøre det er å komme meg til en campingplass på andre siden, som er en sånn 6-7 kilometer på andre siden. Og så slå opp et telt, og se, så får vi se om jeg skal være der en eller to netter. Det avhenger av hvor mye beina begynner å skrike i dag, eller ikke. Og der flyr det noen svaner, faktisk. Om det går an å se. Vi flyr de også. Ja, så vi får bare ta det så det kommer, altså. Jeg har blitt mye flinkere til det. Selv om jeg gikk inn på en butikk og kjøpte med salat og alt mulig. Nå, for jeg vet jo at det er kafé der jeg kommer også. Og nå skal jeg bo litt billigere og ta det litt med ro. Og så skal jeg finne ut hvordan jeg skal gjøre det. Om jeg skal gunne på til gjennom eller... For det tar 55 gårdager, 2 mil hver dag da i Tyskland. Og så må det ha vildager. Men jeg har jo lyst til å liksom holde et visst tempo jeg også. Sant? Selv om jeg ikke skal gå ut av mitt gode skinn. Nei, fader, jeg føler meg som en heldiggris. Jeg kan gå her og ta inn alt dette. Fantastisk. I dag har det faktisk regnet også. Men nå er det lys i tunnel her. Blå himmel bak meg. Ha en god dag.